Hvorhen du går i li og fjell, en vinterdag, en sommerkveld ved fjord og fossevell. Fra eng og mo med furutrær, fra havets bryn med fiskevær og til de hvite skjær. Møter du landet i trefarvet drakt, svøp i et gjenskinn av flaggets farveprakt. Se en litt sammen med hjertet opp i heien, rammer stripen av blå klokkeri. Mot den rødmalte stuen ved veien, det er flagget som veier inn. Ja, så vidt som det hvite er skjeen, og det røde har kveldssolen fått, og det blå ga sin farve til breen. Det er Norge i rødt, hvitt og blått. Gratulerer med dagen! Hurra! Slakk litt ned. Alle har en europeisk Madeleine legger bak. Hurra! Hurra! Og jeg vil bare sige, at alle kan i hvert fald også man kan få et par seler på, for det har man også på. En stykke for seler på. Her. Det er da en god idé. Hej André. Jeg vaskede, og så den bare jeg ikke lov. Det gør jeg lyst til det her. Hej, Jenna og Sula. Denne her til den er jo nok for lille. Kan du bruge det her forklæde? Åh ja. I hvert fald hvis man får en. Men kjolerne er så sådan Jakob. Elsker dig.